advent. Dette har skjedd. Caroline og Madeleine Per Larsen fant en gammel bok i boden da de lette etter adventsstaken. Sørens fars memoar. Boken forteller en historie om folket som våkner hver vinter når krystalldammen fryser til is. Folket jobber i krystallverkstedet. Verkstedet der vi kan, så vi kan lage mer snø. Sånn at vinteren blir kaldere. Og mer is fryser. Slik at alle krystalldammen kan våkne. Og vi kan være sammen, alle sammen. Ja! Ja! Men en dag høres det noen underlige dunk. Hvor er det blitt av Iskariot og Isabel? De skulle jo bare hente fnugg og pudder i Skarelia, men har ikke kommet tilbake! Og hundet ut! Tror du de er like store som oss, eller bittesmå? Jeg aner ikke, men de er sikkert vakre og magiske. Hva er det dere snakker om da, jenter? Bare en drøm jeg hadde i går. Åh, så spennende! Fortell meg mer om den etter at dere har pusset tennene. Det var ikke noe spesielt. Ja, ja. Men her har dere Lucia-kjolene til i morgen. Takk. Dere må huske å få dem med på skolen. Er det i morgen allerede? Ja. Hva er det som går av dere, jenter? Dere er jo stengt inn på rommet deres hele tiden. Ja. Nei da, mamma. Selvfølgelig visste vi at det var Lucia i morgen. Pappa har vel bakt lussekatter hele dag som han pleier. Og jeg har gjett om. Dag og natt. Kan ikke gi meg en trommevirvel? Litt mer entusiastisk. Og lussekatter til folket! Ja, det er vårt tegn på å gå og legge oss, tror jeg. Ja, det begynner å bli sent nå. Ja, det gjør det. Mm. Vel, god natt, mine viktigste skatter og fineste krystaller. Hvorfor sier du alltid det egentlig? Har dere blitt for store for skatter og krystaller også nå? Nei, men hvorfor sier du akkurat min viktigste skatt og fineste krystall? Nei, det har vi alltid gjort. Ja, helt siden dere var bittesmå. Og helt siden jeg var bitteliten også. Og min far før det. Kan si det er en familietradisjon. Det kan vi si. Men, off to bed now, girls. Come on. Fortunnen. Natta. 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 Så godt. Natta. Oh, let me have a lips again, my dear. Det skal du få. It's so good. Ja, det er det. Vi rekker et kapittel til. Ja, så klart. Skatt og fineste krystall. Nå er det lenge tid.
Som krystaller er vi alle unike, men vi har varme hjerter, der er vi like. God natt, min aller viktigste skatt, så godt i armen min i natt. All uro og mas må vi spare til siden, må sette pris på den fine tiden vi har. Thank you.
Isar! Isar! Tror ikke du at jeg skjønner at du har gjemt deg, kanskje? Det er ikke morsomt! Isar, slutt å tulle, da! Isar? Isar! Isar! Merry Christmas, ladies. Merry Christmas, Mr. Blake. Oh, yeah. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Har du begynt å pynte uten jentene? Ja, de har jo blitt helt fine på rommet sitt. Det nytter ikke å få kontakt. Nei, jeg vet ikke hva det er som har gått av dem. De pleier å elske disse juletradisjonene. Ja, det gjør de. Jenter! Kom! Ja, kan dere ikke komme? Komme, vi er helt fortvilet her inne. Vi skal pakke gaver og pynte juletre. Kom nå, jenter! Vi skal pynte og pakke gaver i dag. Ja da, vi kommer. Så grusomt. Tenk å miste broren sin. Han må jo komme tilbake. Det kan jo ikke ende sånn. Men det er jo en sann historie, så det er ikke sikkert han har en sånn eventyrslutt der alt går bra. Jenter! You better hurry before something terrible happens to Christmas. Hvordan kunne dette skje?